Ja, vi kan vel si det så. Hun veldig snar på å nei, det var jeg som startet det opp når vi sitter rundt middagsbordet hjemme og sånne ting. Men klart at hun kommer kanskje med ideen, og så har vi tatt det next level da. Siden oppstarten av e-sportklubben Metisport har Arjan ville åpne treningsfelt og klubblokale i Myrvåg. I helga kunne de endelig åpne dørene, og det gjorde de ved å invitere CS-laget sitt på en skikkelig bootcamp. Nei, spillerne våre er i dag eller i helga generelt for at vi skal få et bedre samhold med dem. Det kommer Telia-ligaen, Norges største eller Nordens største liga for e-sport. Den starter nå 31. januar. Og prøver å få det siste skuddet inn mot seriestart, og både samholdmessig og sportslig, for å være mest mulig forberedt og gjøre det best mulig i sesongen som kommer da. Ja, idrett jo veldig mye individuell idrett, samtidig som du har vel lag der også. Men hvor viktig det sosiale samholdet? Jeg vil jo påstå at det kanskje er viktigere nesten enn hva du klarer å prestere på server, for du må klare å kjenne spillerne dine såpass at du klarer å både ta imot kritikk og gi kritikk, samtidig som du skal være kollega, samtidig som du skal være kamerat da. Altså du skal kjenne spillerne dine godt, og da kjenner du bedre, så er det mulighet å tilrettelegge mye bedre for deg også. Så egentlig så er det mye likere, mer tradisjonelle idretter og lagidretter enn hva man først skulle trodd? Ja da, det er litt sånn, det er godt, ikke stygge rykter, men at det er noe helt annet, og dette er ikke idrett, samme som sjakk nesten, at det er ikke idrett, fordi at det er ikke fysisk aktivitet der og da, men det ligger jo fysisk aktivitet bak presentasjonene da. Det er det atleter som holder på? Det vil jeg i hvert fall påstå, så får alle andre komme og motbevise det. For jeg ser bak meg når CS-laget kom til helga, at timer og planlegging og det de har lagt ned, det er kanskje mer enn hva de legger ned på fotballtreninger, for det er bare å slå en ball, liksom. Ikke det at det er gale, men her blir i hvert fall lagt ned mye innsats, og så går det veldig mye på mentalt opp i hodet. Og at du skal liksom tenke ut strategier i det du spiller, og ulike måter å komme rundt strategisk sånne ting på et kart, eller rett og slett i spillet da. Og Metisport er nå blitt en av de største e-sportklubbene på Sunnmøre i alle fall, og sånn som du sier, en av de klubbene i landet med flest lag. Men det startet med deg. Hvor ideen kom ifra? Nei, det var rett og slett for at jeg satt og følge med hjemme selv, og moderen hun var litt imot dette her. Hun sa sånn, nei, nå må du komme og spise min. Nei, halvtime til, for det går ikke an å ta pause nå. Og så introduserte jeg i det, det var CS-finale i 2-3 år siden, eller noe sånt, rett før vi startet opp, og sa, dette her har jeg med lyst til å gjøre. Kan vi få til dette her? Og så gikk det vel kanskje 4-5 uker, og så kom det ut at vi har Metisoft har startet e-sportlag. Så det var jo starten på det vi vil kalle et eventyr til nå da. Så egentlig en mamma-sønn-aktivitet da? Ja, vi kan vel si det så. Hun er veldig snar på å nei, det var jeg som startet det opp når vi sitter rundt middagsbordet hjemme og sånne ting, men klart at hun kommer kanskje med ideen, og så har vi tatt det next level da. Men sånn som du sier at hun ville helst at du skulle komme og spise middag og sånn, det er vel en holdning så de aller fleste, hvis vi skal nekte på at vi selv er voksne, det er voksne og foreldre. Tror du det er på vei til å forandre seg? Ja, på alle mulige måter, for der er masse medier som kommer til å både ta over tid og sånne ting, så jeg tror det er vi som må tilpasse oss fremtiden, og ikke fremtiden som må tilpasse oss da. En av de som hadde tatt turen til Myrvåg var Martin. Han er trener for CS-laget og mener det er viktig at spillerne får sjanse til å bli kjent på ekte og ikke bare gjennom skjermen. Det eneste vi på en måte refererer til hverandre er en stemme på internett. Og så med en gang du kommer sammen, tuller sammen, snakker sammen, har det gøy, spiller sammen, kanskje gir hverandre et håndtrykk da, når man gjør noe bra. Fantastisk. Og Metisport har fått det til tross for at det er deres første treningscamp her. Så har de fått det veldig bra, og de har stått på, og jeg tror det bare blir bedre og bedre utover treningscamper de kommer til å ha senere. Hva synes du da om laget som sitter her borte og trener nå? Er du fornøyd med spillerne dine? Ja, jeg elsker alle sammen. Det er fantastiske personligheter alle sammen, og det er liksom så fantastisk hvor godt det funker sammen, kjemien sammen, gleden alle sammen har av spillet. Og bare det faktum at alle sammen er oppe her nå liksom, og på en måte spiller sammen, viser jo bare hvor på en måte hva slags hva skal man si, sånn, hvor mye det brenner for det da. Man drar jo halve Norge for å møtes liksom, og spille sammen. Så hele gjengen ute der er fantastisk, og jeg har virkelig tro på den sesongen der. Tror du at det bare vil fortsette å vokse da, og at folk kanskje får øynene mer opp for at det burde ha en viktig plass i idrettssamfunnet?
Absolutt. Grunnen til at jeg tror det kommer til å vokse fordi det en underholdning som ikke lik annen. Folk som nye til det får på en måte en sånn passion for det, som bare, oi, det her faktisk veldig gøy, det spennende. Det her gjelder jo ikke bare CS, men det gjelder jo andre spill også. At det konkurranse. Det liksom litt annen type konkurranse enn det for eksempel i fotball. I tillegg så det noe som voksne, liksom, og det blir bare mer og mer av det. Det kommer bare mer og mer penger inn i det, mer og mer seere, så jeg tror det her bare noe som kommer til å fortsette å vokse og vokse. Om ikke lenge nå så begynner Telia-ligaen, og Arjan har store forhåpninger til årets sesong. Det jo klart, det jo det samme som serien i fotball, at det liksom det som selve sesongen, så kommer det tilleggsturneringer da. Altså, I Telia-ligaen så har vi deltatt I både Rocket League, CS, League of Legends, og så vi der igjen både det vi kaller topplag, og så vi underlaget under, altså akademilag. Vi heter akademilag I CS, akademilag I Rocket League. Da. Det som på et vis går litt under breddesatsinger, da. Eller talentutvikling, da, som vi vil kalle det. Og som daglig leder her I Metis-sport og øverste sjef, hva forventninger har du til årets sesong? Ja, dette et godt strategimøte I går der vi kom frem til hva vi skulle sette som fellesmål. Jeg synes det ble veldig bra at vi skal klare å sitte rundt sluttspill. At vi havner I hvert fall topp 5, topp 4. Men du går ikke all in og sier førsteplass. Du må jo ha en liten drøm om å vinne hele greia. Ja, klart. Det alltid stas når du klart å bygge opp noe selv og har fått med deg et godt team rundt deg, at du skal sitte som vinner der. Da. Men klart at det jo litt sånn, jeg har jo litt lyst til å bestille billetter til Oslo eller sluttspill helg allerede. Bare for å spare litt penger også, men at jeg har ganske stor trua på det laget som sitter bak meg nå da. Blir det seier til slutt? Satser på at det blir seier til slutt I hvert fall. Prøve å gjøre det beste ut av det. Så får vi se hva som skjer. Ta det rolig steg I hvert fall.